kan vi hvile litt i nå at du har delt ut to gule? Nei. Nei. På ingen måte. Ja, om det... Jeg trodde det var bare to gule per program. Nei. Nei. Nei, alle får gul kort. Du har enda ikke skjønt noen ting av det programmet her. Jo, men... Jeg trodde kanskje det skulle være ett gult kort per program eller noe sånt, men det er visst helt feil. Men så er det noe med at du får først ett gult kort, og så hvis du får ett gult kort til, så er det det samme som et rødt. Det er visst, ligner visst på sport.